President, den som følger med helsepolitikken for tida, ser at det som har vært tidligere vært klare løfter, nå har blitt vage formuleringer og veldig langsiktige målsettinger. Fritt behandlingsvalg er en av de her sakene som nå bare mumles med den de snakkes om. Hva er tidsplanen for innføring av fritt behandlingsvalg? Og skyldes utsettelsen som nå kommer at helseministeren har innsett at det offentlige ikke har råd til å tape alle de sykepleierne, helsefagarbeiderne og legene som vil gå til de kommersielle klinikkene dersom det blir fritt behandlingsvalg? Statsråd Høie. Ja, president, jeg må beklage hvis mitt forrige innlegg og innlegg for dere ble oppfattet som mumling. Det kan være dialektiske forskjeller. Men jeg sa veldig tydelig at denne regjeringen skal innføre fritt behandlingsvalg. Vi skal ta i bruk ledig kapasitet hos private. Det starter vi opp med allerede i det neste statsbudsjettet. Så jeg er også litt usikker på hva representanten mener når han mener vi har gått ifra vår tidsplan for innføring av fritt behandlingsvalg. Tvert imot, vi er i full gang med å gjøre de endringene som skal til for å innføre denne ordningen, og forberede både de lovmessige endringene og de finansieringsmessige endringene som vi har behov for, men vi kan ikke vente på det. Derfor har vi allerede i statsbudsjettet for 2014 lagt inn mer penger nettopp for å oppnå noe av den samme effekten, bruke den ledige kapasiteten som er hos private.